Vi nå på en pressekonferanse på Hilton Hotel I Aten I Hellas. Her skal vi prøve å få til et intervju med presidenten av det internasjonale Special Olympics, Timothy Shriver, om hvorfor utviklingshemmede ikke får filme andre utviklingshemmede. Erling, hva tenker du om at en TV-kanal som Empo TV, som både du og jeg jobber I, ikke får lov å filme åpningsseremonien inne på Olympiastadion her I Aten? Jo, det jo klart at det jo veldig dumt, for dette jo en TV-kanal for utviklingshemmede. Og siden utviklingshemmede skal komme så mye som mulig fram I samfunnet, så mange normale vet hvordan utviklingshemmede har det og sånn. Dette blir jo en hindring for de utviklingshemmede det, når de ikke får lov til å filme sin helt egen arena. Ja. Marte, du jo selv en idrettsutøver. Og hadde det ikke da vært hyggelig at for eksempel mora og faren din hadde fått sett deg gå inn på åpningsseremonien der? Det innmari dumt. For vi skal lage med TV med utviklingshemmede. Mm. Da får ikke dem se hjemme hva vi holder på med. Og hvis jeg skal legge ved noen personlige betraktninger selv, så må det være at jeg synes det helt meningsløst at vi selv som utviklingshemmede ikke skal få lov til å filme og vise den fantastiske begivenheten åpningsseremonien faktisk Jeg kan forsikre dere om at jeg var jo så heldig at jeg var I Warszawa I Polen fjor høst. Og det var et lysshow og en stemning blant publikum som det helt umulig å formidle hvis man ikke får vise bildene av det. Det kanskje for sent å gjøre noe I forhold til dette konkrete arrangementet, men vi får håpe og tro at det på et eller annet tidspunkt så at det må ordne seg, for det åpenbart helt urimelig. Vi har med det japanske TV-teamet med tre utviklingshemmede, og nå skal vi høre deres synspunkter på at de ikke får bli filmet under åpningsseremonien I Special Olympics I Aten. Hva tenker dere om at det nedlagt forbud mot å filme under åpningsseremonien I Aten? Ja, It is incredible to understand. Det helt utrolig, og vi forstår ikke hvorfor. Både dere og vi jo to TV-team for og med utviklingshemmede personer. Blir det ikke da litt spesielt at utviklingshemmede blir ekskludert fra å filme sin egen målgruppe? Ja, det er helt enig I det du sier. Og vårt TV-team kom med stor forventning om å være med på åpningsseremonien, og vi svært skuffet. Nå står vi her med presidenten I det internasjonale Special Olympics, Timothy Shriver. Nå skal vi intervjue litt om hvor stort og flott dette arrangementet Special Olympics og litt om hvorfor vi ikke får lov til oss å filme selve åpningsseremonien. We are the TV channel from Norway. We are the TV channel for the people with intellectual disability. The people are the photographers and reporters. I will speak Norwegian now and he will translate me. I will also ask you questions in Norwegian. Nå det ett døgn igjen til åpningsseremonien I Olympiastadion her I Aten. Kan ikke du fortelle litt om hva som skal skje og hvilke forventninger du har til den? I'm very nervous. I always get nervous before opening ceremonies. Jeg veldig nervøs. Jeg blir alltid nervøs før åpningsseremonier, fordi jeg alltid bekymret for om det skal gå bra. Men jeg vet at stemningen blir fantastisk. Utøverne blir inspirert av alle de som ser dem rundt omkring I verden. Så jeg begeistret, nervøs og glad. Nå til noe helt annet, som en frustrasjon både for oss som jobber I en TV-kanal som for og med utviklingshemmede,
Men det også en like stor frustrasjon for utøverne, det at vi ikke, får filme vår egen målgruppe. Kan du på en forholdsvis enkel måte forklare oss hva som årsaken til at vi ikke får filme en gruppe som relativt lite synlig media fra før? Well, we don't want to be blocking the pictures. Vi vil ikke stoppe bildene. Vi har en nasjonal TV-stasjon her I Hellas som har garantert at bildene vil bli tilgjengelige. De må bruke mange penger på utstyr og bemanning. Og da vil de ikke at andre skal slippe billigere fra det, men at de skal dele på utgiftene. Medierettigheter et vanskelig tema. Vårt mål å gjøre bildene tilgjengelig for alle og ikke stenge noen ute. Vi håper dere klarer å hente bildene fra satelliten, slik at dere får alle kameravinklene fra seremonien som dere kan bruke på deres egen TV-stasjon. Det vårt håp. Han sier at du skjønte hva han sa? Jeg skjønte at det nasjonal TV-kanal som filmer. Ja, og de setter opp mye utstyr og legger masse penger ned I det. Ok. En ting at det nasjonale medier som filmer, men de som får tilgang til disse bildene, det jo de som medlemmer I EBU. Jeg innbiller meg at det kanskje ikke så veldig mange TV-kanaler rundt om I verden som for og med personer med utviklingshemming. Så hva utgjør egentlig den store forskjellen? Well, we should get that access. We will work with you to help you get access. Vi vil samarbeide med dere, slik at dere får tilgang til bildene. Men de bak meg her vil hjelpe oss å løse problemet. Det det beste jeg kan gjøre på dette tidspunktet, for jeg kjenner ikke detaljene. Men vi vil at dere skal ha tilgang, så dere kan dele bildene med deres publikum. Vi vil gjøre alt vi kan. Ok. Thank you very much. Jeg måtte gi oss, og vi fikk beskjed bak. Thank you. Beklager, Erling. Jeg fikk beskjed på øret bak her at det var det siste spørsmålet. Ok. Ja. Jo, fordi jeg da hadde tenkt å spørre om, som du kanskje spørte om.